Anders har 3 minutter. Dirigenter, kjære partivenner. Jeg ser lyset. Jeg ser lyset i tunnelen, for snart skal vi ut av 8 års mørkt sosialiststyre. Og vi skal vinne valget på Fremskrittspartiets løsninger. Vi skal fortelle hvordan vi skal løse de store utfordringene som vi faktisk står overfor. Men Arbeiderpartiet sliter, kjære venner. Arbeiderpartiet kan jo ikke selge politikk, for de har jo ikke gjennomført stort bra de siste 8 årene. Og jeg er redd for at valgkampen kan bli skitten, for de springer rundt på valgmøter allerede og forteller om den dommedag som skal ramme Norge og det norske folk hvis Fremskrittspartiet får regjeringsmakt. Men la oss se litt da på hva denne regjeringen og Arbeiderpartiet har levert selv. Vi har 2 ganger fått en riksrevisjon som har nektet å godkjenne regnskapene for NAV, og NAV er en tredjedel av statsbudsjettets utgiftsside. Trond Giskes eierskapsutøvelse har redusert verdien på norske deleide selskaper. Det er ikke jeg som sier det, det er børsdirektøren som sier det. Helsetjenesten i Norge generelt drives med for høyt risikonivå. Det er ikke jeg som sier det. Det er tidligere helsedirektør Lars E. Hansen. Ved Oslo Universitetssykehus forsvinner pasienter. Det er ikke jeg som sier det. Det er sykepleieforbundet som sier det. Bygningsmassen ved landets høyskoler og universiteter forfaller. Verdiene forringes. Det er ikke jeg som sier det. Det er Riksrevisjonen som sier det. Utenriksdepartementets forvaltning av langsiktig bistand er preget av svakheter ved planlegging og oppfølging av bistanden, samt begrenset antikorrupsjonsarbeid. Det er ikke jeg som sier det, det er tidligere Arbeiderpartiets statsråd Jørgen Kosmo. Det er ikke gjort mye konkret for å nå målet om elektronisk samhandling. Det er en utilfredsstillende situasjon for politi, domstol og kriminalomsorg. Det er den samme tidligere Arbeiderpartistatsråden som sier det. Tidligere politidirektør Ingelin Killengren gikk av fordi de ikke hørte på henne. Og vi er de Arbeiderpartiet mener folk skal være redde for. For hva har de faktisk levert? De har levert for liten evne til risikoerkjennelse, for svak gjennomføringsevne, mangelfull evne til å koordinere og samhandle, manglende utnyttelse av IKT og utilstrekkelig ledelse. Det er ikke jeg som sier det. Det er direkte sitat fra tidligere justisministers Knut Storbergets dom over sin egen regjering. Det er nå bare Jens Stoltenberg og Martin Kolberg som ikke forstår at det er kun én konklusjon på dette. Arbeiderpartiet må bæres bort fra kongens bord. Fremskrittspartiet skal bidra. Og når vi har bært dem bort, så skal vi gi ny politikk. Vi skal gi gode løsninger for folk flest, og vi skal levere gjennomføringskraft, og vi skal bære det norske folk på gullstol etter 9. september.